sammen, hjertelig velkommen til Fliptropolis. Utrolig hyggelig å ha dere her. Som dere så der, så har jeg klart å mekke litt på fjellet ved tømmerene vår. For jeg synes den trengte et eller annet å sno seg rundt. Jeg er faktisk veldig, veldig, veldig fornøyd med hvordan dette ble senest ut. Opprinnelig så var planen her at fallet ved tømmerene liksom skulle være i en innsjø. I stedet så lagde vi en liten dam som vi kunne splashe ut i. Og så renne vannet videre ut i innsjøen vår. Og plasserte en bitteliten drage oppå der, som dere kanskje så. I dag så skal vi gjøre ting dere har bedt meg om å gjøre. Det er rett og slett det dagens episode handler om. Og for det første så skal vi dekorere denne vakre dammen vår som vi har laget her. Vi skal gjøre den flott. Vi skal lage ting som både dere og publikum i parken har etterspurt lenge. Så vi bare knekker i gang. Denne dammen her kom som et resultat av mange som foreslo blant annet Susanne. For noen episoder tilbake, dam med en liten øy, kanskje. Ute i vannet kan det være det piratskipet vi tittet på. Og det skal vi gjøre. Men! Jeg har lastet ned fra Steam Workshop et vikingskip i stedet. Er ikke det litt kult da? Dette er ting som andre folk har laget. Men her ser dere forresten noen ting jeg har satt opp. Jeg har dekorert litt. Jeg har satt en drage oppå her, og så har jeg laget et lite vikinghus med en burskytter. Den er populær, den riden vår her, men jeg tenker at med det tårnet her, så kommer vi virkelig til å komme oss steder hva angår ratinga på parken vår. Så dette blir bra. Nei, ratinga på riden, mener jeg. Kø-ratinga. 32%? Hæ? Er de så vrange? Er det fordi de ikke er nærme nok? 23... Hæ? Den er skikkelig vanskelig, den her. Ok, greit. Skal det være sånn, så får det bare være. En liten brygge fant jeg også, som jeg synes var litt søt. Så vi setter den på plass her. Og så fant jeg denne her! Dette var laget ved et uheld i forrige episode eller noe sånt. Ikke noe tvil om at vi i hvert fall glatt sletter den. Men det ble egentlig litt kult. Ok, uansett. Mimikul skrev jo, som jeg snakket om i forrige episode, elsker den serien, men du burde ha flere butikker. Og det stemmer, nå begynner publikum i parken her å bli sultne. Vi må servere dem noe mat. Og da har vi blant annet denne saken her, da. Men jeg vet ikke om noen av disse passer til temaet vårt. Det gjør det vel egentlig ikke, altså. Men her er ikke noe krise, i hvert fall. Kanskje den er grei. Jeg tenker at vi skal lage en del denne episoden her, så vi trenger kanskje ikke customise alt med en gang. Kanskje den er fin bare sånn? Jeg vet at jeg har fått beskjed om køer, men jeg liker egentlig å ha det litt sånn tett på, altså. Sånn kan vi gjøre da! Chief Beef! Greit. Vi går løpende med første gjest. Og hvem er det? Alt på Chief Beef er for dyrt for meg. Har ikke noen penger igjen. Nei, jeg har $4. Ok, greit. Hvem er det som jobber i denne... dette var en glisende kar! Sebastian! Hei, Sebastian! Som serverer burgere på Chief Beef. Litt sånn polititema, det her, da. Kan være at vi skal endre på det etter hvert. Og la oss bare knekke i gang med å sette opp prisene litt. Det tror jeg er lurt. Hvordan har du det, Selina? Selina ser fornøyd ut! Bra. Det begynner å komme seg her, men la oss se på det her som Susanne foreslo med en øy i midten. Andre ting jeg også har tenkt at vi skulle titte på her, var Vetle som foreslo at vi skulle lage et svært fjell som vi kan lage ting på eller inni. Vi har jo gjort det litt her, da, men kanskje vi skal utvide litt, ha noe her kanskje. Det kan være avgrensninger. Så vi snakket om at det skulle være et vikingområde i liksom denne fjerde delen av parken. Så kanskje vi gjør det. Jeg har et litt sånn stort fjell her som kan være en slags grense. Og så har vi Herman som vil ha flere drikkesteder og benker. Og
Hei, det er meg, skriver svær berg- og dalbane som går litt over dammen, og det har egentlig vært litt kult. Forresten her, folkens, ble det ikke litt kult med litt sånn fossaktig design her? Det synes jeg... Vi gjør det greit nå, sa folkens. Jeg har... Da jeg ikke filmet, så har jeg betalt tilbake alle lånene våre. Nå kan vi sette ned midibanker også. Litt research på det. Så research er en informasjonskiosk, som er det vi trenger for å... selge prioriterte køpass. Så de folkene som har litt ekstra cash kan komme seg raskere frem i køen. Så det skal vi titte på. Men aller først, denne øya som Susanne snakket om. Og det synes jeg var en god idé, altså. Så hvis vi bare setter i gang med å få et eller annet opp til overflaten her. Bare noe, liksom. Så kan vi jo begynne å flate ut den. Så kan vi ha en eller annen form for bygning her, kanskje. Og så... Vi kunne egentlig hatt et tårn der også, da. Jeg tror vi må tenke litt på hva vi skal ha i midten der. Kanskje vi kan ha et eller annet som interagerer med midten der, og en annen berg- og dalbane, kanskje, eller noe sånt. Det skipet her, tenker jeg, må være litt sånn i nærheten av kysten. At folk ser den, sånn. Er det noen som har bygd denne her med alle delene man får, faktisk? Det er ikke sant. Så det er masse, det kan hende at parken vår begynner å hakke litt på et tidspunkt. Så vi må være litt obs på det. Når vi har alt for mange deler her. Ok, la oss nå se på... Hvis vi skal... Det jeg tenker vi må prioritere er å få opp scenery ratingen på dette stedet her litt først. Så la oss bare legge det huset her, en kopi til av det oppå. Vi bare plasserer den der, og så ser vi om det hjelper. 34. 34, ok, den var ikke nære nok. Hvor nære man være da? Synes jeg at denne her er skikkelig vanskelig, ja. Ok. Så denne her er skikkelig kravstor, faktisk. På design og sånt. Altså, den vil at det skal være veldig pent. Jeg lurer på om det er faktisk mer enn andre berg-og-dalbaner vi har brukt. Vi bare fortsetter litt sånn dekorasjon rundt den, tenker jeg. Dette her er jo ikke noe som får opp ratinga, men kanskje den liksom skal gå litt i ett med dette fjellet. Det er jo fint om det ser litt sånn sannsynlig ut, dette her, da. Tenker jeg, i hvert fall. Sånn, der har vi satt ned litt flere, i hvert fall. 67%. Folk begynner å si at at de får mye for penger, så da tenker jeg vi gjør noe med det. Sånn, ok. Da kan vi begynne på fjellet som Vetle snakket om her. Se, pengene strømmer inn her! 6300! Vi svømmer i penger, og det er så digg, fordi da kan vi lage de tingene vi vil. Og da tenker jeg at fjellet som Vetle foreslo, det kan vi egentlig bare legge liksom her. Passe på at det er en troverdig overgang fra liksom området rundt her. Skal vi se. Ja. Det blir ikke så lett. Vi prøver at det ikke skal gå så nærme kanten, kanskje. Og så kan egentlig måten man kommer seg inn til det nye området være at man liksom går gjennom her, egentlig. Hadde ikke det vært litt kult? Så i det fjellet her, så tenker jeg at jeg skal ta litt utfordringer til Vetle om at man skal kunne gjøre ting i fjellet. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal oppnå det enda. Men det kan vi jo finne ut litt sammen også, tenker jeg. Men i hvert fall at det kanskje starter en berg-og-dalbane inne i selve fjellet. Og så ser vi litt på liksom hvordan vi... Ja, hva vi skal plassere inn der, da. Jeg merker jo at vi begynner å trenge noen flere rides, sånn a la tekopper, egentlig. Også. Sånn.
Så gjør vi det litt røffere her. Det er jo ikke et veldig stort fjell egentlig da. Kanskje vi skal prøve å dra opp ting litt her. Gjøre det ordentlig svært liksom. Jeg vet ikke hvor høyt det går an å få ting i det spillet her, jeg. Vi ser. Sånn, så trekker vi litt ut. Sånn. En eller annen form for topp i hvert fall. Bruker en del penger på det her, men tenk på at vi kan få til inni da. Egentlig så burde vi vel bygd fjellet etter at vi har laget det som skal være inne i det, men vi kan ikke gjøre alt på riktig måte, kan vi det. Det som hadde vært kult her var liksom om vi kunne laget en eller annen berg-og-dalbane som hopper over denne kanten, på en måte. At liksom du får følelsen av å hoppe over skrenten ute i vannet. Det har vært ganske stilig. Ok, jeg tror vi sier oss fornøyde med liksom grunnpakka her. Jeg er ikke sikker på om det ble for stygt det der, kanskje. Det må kanskje ha noen troverdig støtte fra bakken. Sånn, nå begynner vi å nærme oss et eller annet her. Og så kan vi alltid justere det når vi liksom finner ut hva vi skal gjøre her og sånn, men nå begynner vi. Jeg føler at her nå så begynner vi å få liksom en pakke som gir mening, da. Og det er jeg veldig glad for. Hva synes folk om Chopper's Creek nå? De vil ikke stå så lenge i kø, men de synes at det er god valuta for pengene. Og herlighet for en kø. Ja, det skjønner jeg godt at de ikke gidder. Forresten så likte jeg veldig godt det, at jeg malte litt grus foran husene, så jeg tror jeg bare kjapt gjør det. Sånn. Så ser det liksom, det er bare de sånne små ting som gjør at det ser litt mer troverdig ut, da. Ok, men nå har vi dette store, nesten blanke lerretet her borte. Først så vil jeg bare se at nå har vi fått informasjonskiosken vår, som vi kan legge ned, og den er ganske viktig, folkens, fordi det er stedet hvor folk kan kjøpe billetter som gjør at de kan hoppe forbi køen på de mest populære tingene våre, eller altså de vi velger å tillate det på. Og jeg tenker at vi burde egentlig jobbe for å få på plass det. Oi, tekopper er for dyrt, sier de. Det her? Hva skal vi gjøre med tekopper da? Det er så lite folk som bruker den. Kanskje vi rett og slett må kaste den? Det kostet oss 900, men vi tjener 50 på den i måneden. 285 på oppgangsgeneratoren, så der kan vi beholde litt. Vet dere hva? Vi stenger tekopper. Vi driter i det. Jeg orker ikke mer. Vi får ikke noen penger. Det er nesten ingen som gidder å ta den. Vi lager noe nytt. Pause. Demolish. Det fikk vi 450 igjen til og med. Kan vi ikke? Oi! Det var bitteliten da! Er det ikke noe litt stort, da? Psycola, den ser jo... Det er jo litt sånn tekopper-ish. Hvorfor at den er helt crazy? Vet du hva? Nå bare gjør vi det her. Fordi jeg gidder ikke styre med å prøve å liksom be folk om de kan være så snille å ta tekoppene. De kan heller bare ta denne nye som vi har lagd. Så det er mye bedre. Bare gjør sånn! Psycola! Ikke tekopper. Kommer forslag der også. Se hva folk synes om den i stedet. Det er noe med det, litt sånn som jeg snakket om i forrige episode også. Det er egentlig kanskje viktig at vi bare oppdaterer ting litt iblant, og gjør litt nye greier. De synes at de får masse igjen for pengene de bruker på tømmerene, så da tenker jeg at vi setter opp prisen. Og så prøver vi den! Kan vi ikke teste den? Det får jeg masse kommentarer på også, at vi må jo sette oss inn i de her av og til. Så nå gjør vi det. Nå skal vi oppleve hvordan det er å ta tømmerene. Og jeg merker sånn allerede at det er jo litt spennende at alle de tingene man ser, ikke sant? Tårnet her, man ser en drage oppe på fjellet. Jeg synes egentlig området her ble ganske fint. Så ser man at det spruter der borte. Det skal vi forresten, og det har jeg glemt å gjøre. De skal jeg linke opp til at de skjer når båtene kjører forbi der.
Det ble kjempefint. Her ser vi taket på huset, og her er dragen som vi skimter litt av. Så kommer vi egentlig aldri høyt nok til å se den ordentlig, men han står der liksom og lurer. Vi ser at dette var ikke en sånn fantastisk vinkel å se ting fra. Kanskje vi skulle gjøre sånn i stedet? Der! Den var finere! Wow! Bam! Der spruter de. De burde sprute akkurat det vi kommer ned. Jeg syns det her er... Det er liksom... Det er familievennlig. Og det er mange av dere som har spurt om det også. At, altså, det er kult, mange av de tingene vi har laget der, liksom, men det er for crazy. Dere kan ikke, det er sikkert mange av dere også, som ikke kan se for dere at dere ville ha tatt de selv. Men det her er litt hyggeligere, tenker jeg. Så jeg er veldig fornøyd med de greiene her. Veldig, veldig, veldig bra. Og hvordan går det med Midgardsormen? Køen var full, klager folk over, og det skjønner jeg godt. Vi tjener penger på den, og det er det det handler om. Ikke tekopper! Gjør det bra! Vi setter opp prisen litt til, siden folk står så villige i kø. Det tror jeg var lurt at vi bare gjorde det. Og hvordan står det med burgershoppa vår og Sebastian? Sebastian har det bra med lønna si så langt, men han begynner nok å klage på et tidspunkt. Og så har vi tjent litt penger den måneden her. Bra. Bra, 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 bra. Fjellet vårt er på plass. Men det jeg vil at vi skal gjøre nå, er å sette i gang med de prioritetkøene våre. Fordi det er noe vi kommer til å tjene en del på. Så vi har bare sett ned en informasjonskiosk. Og den kan vi sette her, liksom dette lille området vi har laget. Da går det en del folk forbi her. Da må vi bare kjapt dekorere den. Der er infokiosken vår ferdig. Jeg er fornøyd med den. Synes den ble helt ordentlig. Oi, da stengte den og åpnet den igjen. Og folk har negative ting å si om Priority Pass, men det er fordi vi ikke har lagt til støtte for det enda. Så jeg tenker at vi bare gjør det på denne først. Enable Priority Pass, og så setter vi da inngangen, og det her er da måten folk hopper litt i køen på. Så inngangen får Priority Pass her, og så kan utgangen være her. Og det som da skjer... Hæ? Funker ikke det? Pause. Ups. Jeg håper ikke jeg ødela masse nå. Det som da er greia er at man kobler sammen disse to, slik at køen blir kortere, er poenget. Sånn! Der fiksa vi det! Oi! Alle disse menneskene ble kastet ut! Jeg beklager! Det er dere ikke så fornøyd med, tenker jeg. Men det som er greia nå da, er at folk kan betale litt ekstra for å kunne gå gjennom her. Det er positivt. Så jeg håper vi får noen gode salg på det, for det blir en fin måte å tjene penger på. Men jeg tenker at vi kutter episoden her. Kom med forslag om hva dere vil jeg skal bygge, så setter jeg Priority Pass køer på resten av attraksjonene våre. Og så gleder jeg meg til neste episode av Fliptropolis og deres forslag. Vi prates! Hei!